Her er vi i gang med annet hit, og det er jo veldig kanon hit. Vi tenker på at det enda er et som er antall bedre enn disse. Og da kan vel enda noen av de beste løperne er satt her for å få gode baner. Det ser ut som Erik Holmberg har fint fremme. Så kommer vi da Sindre Røvik som venter på å komme til å vinne dette foran Alexander Dahlstrøm Inger. Ja, Sindre Røvik er litt en kanonsterk sprinter nå.